Vi skal nå vise hvordan vi kan lage et regneark som beskriver dette LP-problemet vårt. Og da trenger vi ofte en kolonne for hver variabel. Og første kolonna kan jo da beskrive teksten vår. Vi skal altså bestemme daglig produksjon i vårt tilfelle av to ulike målinger. Daglig produksjon kan vi skrive den. Og målingstypene var enten utendørsmåling eller innendørs. Det er også hensiktsmessig å ha en kolonne som beregner totalen her. Vi skal ta med den. Totalt. Og vi hadde jo en del restriksjoner med diverse grenser. Så vi skal lage kolonner her som angir grensene våre. Vi må prøve å finne tekst som er beskrivende for det vi skal ta for oss. Så hvis du har et bedre ord enn grenser, så kan vi selvsagt bruke det. Vi skal altså nå bestemme daglig produksjon av hvor mange tonn som skal produseres av utendørsmaling og av innendørsmaling. Og da må vi sette av celler i regnearket for disse to ukjente størrelsene våre. Så mengde tonn per dag. Den kan jeg angi her. Disse cellene her under utendørs og innendørs maling da, det blir nå de ukjente størrelsene. Så her i C3 blir det nå X1 som er da utendørsmaling, og i celle D3 så skal vi nå ha verdien for X2 som var antall tonn innendørsmaling per dag. Så disse cellene her, eller disse verdiene der, kjenner vi jo da ikke i utgangspunktet. Så det blir våre ukjente beslutningsvariabler. Så vi da må reservere egne celler for i regnearket. Og målfunksjonen vår, som vi startet med, det var dekningsbidraget. Dekningsbidrag. Og det var 5000 per tonn utendørsmaling og 4000 per tonn innendørsmaling. Så dette er dataen våre når det gjelder dekningsbidraget. Da linje ut teksten her også. Og som sagt så skal vi nå prøve å organisere dataen våre i regnearket slik at vi får en fornuftig struktur der. Og det neste som kommer nå er jo restriksjonene. Nå skal jeg ta en åpen linje her for å skille målfunksjonen fra restriksjonene. Og da hadde vi to råmaterialrestriksjoner. Det var råmaterial som vi kalte for M1, og så har vi M2. Og Excel kan nå automatisk nummerere der. Hvis de bare kopierer ned her, så har Excel nummerert den neste til råmaterial M2. Så da slipper vi å skrive inn den teksten på nytt. Og der var det er slik at utendørsmaling brukte 6 tonn av råmaterial M1, mens innendørsmalingen brukte 4 tonn av råmaterial M1 per tonn ferdigprodusert maling. Når det gjelder material 2, så var forbruket 1 tonn for utendørsmaling og 2 tonn for innendørsmaling. Så da har vi skrevet opp de dataene der. Og tilsvarende så har vi restriksjoner for markedsforhold og maksimal etterspørsel. Og der hadde vi, når vi hadde ordnet restriksjonene våre, der alle variablene var på venstre sida, så fikk vi koeffisienten på som minus 1 for utendørsmaling og pluss 1 for innendørsmaling når det gjaldt markedsforholdet. Mens maksimal etterspørsel, det gjaldt jo da innendørsmalingen. Så der var koeffisienten 1 kun for innendørsmalingen. Og grensene våre, for material 1 så hadde vi 24 tonn tilgjengelig per dag.
På material 2 hadde vi 6 tom tilgjengelig per dag. Og markedsforholdet var jo at det var innendørsmalinger kunne ha 1 tonn mer etterspørsel enn utendørs. Så der var grenseverdien 1. Og total etterspørsel etter innendørsmalinger, den var 2 tonn per dag. Det var maksimal etterspørsel der. Så ser vi at teksten her er mye større enn kolonnebredda i kolonne B. Og det kan vi da få Excel til å tilpasse ved å dobbeltklikke når vi har markøren mellom kolonne B og C. Så hvis vi dobbeltklikker der, så vil Excel tilpasse kolonnebredden der. Da har vi fått organisert dataen våre. Her er alle tallene som inngår i hjelpemodellen, dekningsbidragene, som var i målfunksjonen. Og her er alle dataene som inngår i restriksjonene våre. Det som mangler, det er jo nå venstresiden i restriksjonene, som beregner totalforbruket av material og så videre. Og de formlene skal vi nå skrive inn på en veldig enkel måte. Vi skal nemlig bruke samme formel som for totaltdekningsbidrag. Totaltdekningsbidrag er jo lik mengden gange med dekningsbidraget per enhet. Og da skal vi bruke en formel som kalles sumprodukt. Og vi skal altså ta mengden. Og den mengden er jo den samme i alle ligningene våre. Så derfor så skal jeg låse den referansen og trykke på F4. Og da ser dere at formlene plutselig endres til å få et dollartegn foran både kolonner og linjenummerer, slik at de nå har absolutte referanser til disse cellene for beslutningsvariablene, mengde per dag for produktene. Og disse mengdene skal også ganges med dekningsbidraget per stykk. Sånn som det der. Da vil den cella her nå beregne totalen per dag når det gjelder dekningsbidrag. Og vi kan jo teste dette ved å skrive inn 1 tonn for utendørsmaling. Da ser vi at totalen ble 5000. Og putter vi på 1 tonn for innendørsmaling, så ser vi at vi fikk plusset på 4000, altså totalt på 9000. Og dette er nå totalt dekningsbidrag, som er målfunksjonen. Og målfunksjonen har jeg ofte brukt å markere spesielt, for eksempel med rød font og bold eller feit type. Mens beslutningsvariablene har jeg gjerne brukt en annen farge på, for eksempel blå, men også da med feit type, slik at de nå fremstår som litt forskjellig fra dataen våre, som er vanlig svart tekst og uten uthevelse. Den formelen her for totaltdekningsbidrag tar altså utgangspunkt i de ukjente mengdene for utendørs og innendørsmaling, og multipliserer det med tilhørende dekningsbidrag da, på linje 4. Hvis de nå kopierer den formelen her, for eksempel trykker på Ctrl-C for å kopiere, og så kan de lime den inn her nede. Ja, skal vi se, nå ble den ikke kopiert. Jeg trykker på Ctrl-C for å kopiere den. Og så lime den inn her. Og da kan de ta paste, for eksempel vanlig paste, men da fikk jeg med formateringen også. Og disse formlene her bør jeg nå angi med en litt annen farge enn målfunksjonen, så jeg angir det for eksempel med grønt. Dette her vil jo nå være venstresiden på restriksjonene våre. Den første linjen her for eksempel beregner nå totalt forbruk av råmaterial per dag. 6 tonn av material 1 og 4 tonn av material 2 blir totalt 10 tonn. Og hvis de nå dropper produksjonen av innendørsmaling, så ser vi at da har vi fått forbruk bare på 6 tonn av råmaterialet. Og disse formlene her er altså nøyaktig lik formelen for totalt dekningsbidrag. Så jeg har kopiert den formelen og bare limt inn for de øvrige restriksjonene. Og det betyr jo da at for eksempel maksimalt forbruk av råmaterial 2, er beregnet på nøyaktig samme måte. Forskjellen er at vi nå
referere til forbruket for material 2 i stedet for forbruket for material 1 eller dekningsbidragene. Så poenget med den formelen her er altså at vi har låst referansene til mengdene. Da trykte vi for eksempel på F4 og har fått dollartegnet for referansene til produksjonsmengdene, eller de ukjente X-verdiene våre. Mens referansene til i første omgang dekningsbidraget, den var ikke låst, slik at når vi da kopierte formelen ned til råmaterial, så har vi fått referanse til råmaterial i stedet for det dekningsbidraget. For disse formlene her er nå relative referanser, som altså ikke er låst. Og når vi da kopierer formelen, så vil disse relative referansene følge med og endre seg til de linjene som vi nå kopierer formelen til. Så for eksempel på linja for maksimal etterspørsel, så er nå referansen endret seg til å gjelde linje 9 i stedet for opprinnelig linje 4 som vi brukte når vi laget formelen første gang. Så dette er et viktig poeng med å lage formler som kan kopieres. Vi låser altså enkelte element som er de samme for alle formlene, i dette tilfellet mengdene, mens de elementene som ikke skal låses, og som varierer fra formel til formel, de er da ulåst og vil bli relative referanser. Så nå har vi laget et regneark som hver gang vi putter inn tall her for disse størrelsene våre, produksjon av utendørsmaling og innendørsmaling, la oss si at vi nå produserer 5 tonn av utendørs og 5 tonn av innendørs, da ser vi at vi har overskredet enormt kapasitetene våre, for dette medfører at vi bruker 50 tonn av material 1, og vi har bare 24 tonn, og vi bruker 15 tonn av material 2, mens vi har bare 6 tonn. Så dette er da langt over det vi kan produsere per dag. Men vi har altså laget et regneark som på en måte representerer problemstillingen vår, og det eneste som gjenstår er å finne dem beste verdien her for x1 og x2. Så vi kan bare slette disse størrelsene der, og så skal vi overlate det til solver og finne disse verdiene der. Og da må vi fortelle solver hva problemet går ut på. Det gjør vi ved å åpne FAN Analytics Solver Platform her. Da dukker den menyen for solver opp. Og vi skal bruke optimiseringsbiten, så vi utvider den. Og målfunksjonen vår, det blir da objektiv. Den kan vi markere i regnearket vårt. Det var altså celle E4 som er målfunksjonen. Og så klikker vi på objektiv og trykker på plusstegnet her. Da ser vi at solver nå har markert at celle E4 er målfunksjonen vår, og den skal maksimeres. Og det stemmer i vårt tilfelle. Hvis den ikke skulle maksimeres, så kan vi bare klikke på den cellen her, og så velge minimering hvis vi ville det. Men vi skal altså ha maksimering, så vi beholder den maksimeringen. Så da har vi fortalt solver hva målfunksjonen vår er. Det neste som er listet opp i solver her er variables, altså må vi angi hvilke variabler som solver skal få lov til å bestemme verdien på. Og det var jo disse to ukjente størrelsene for X1 og X2 som vi har reservert to celler til, nemlig celler C3 og D3. Så det er noen variabler som solver skal få lov til å bestemme verdien på, og da markerer vi dette som variables og klikker på pluss. Og da vil solver legge til celler C3 og D3 som variabler. Og da er det neste som dukker opp, det er constraints, altså restriksjonene våre. Og venstre siden på våre restriksjoner har vi listet opp i totalkolonnen her. Så vi markerer venstre siden på restriksjonene, går på constraints, trykker på pluss for å legge til constraints. Og her kan vi velge om det skal være større lik, mindre lik eller akkurat lik og så videre. Men i vårt tilfelle så kan vi benytte standardinnstillingen på mindre lik. Og her har vi altså listet opp totalforbruket av eller venstresiden på restriksjonene, og det neste som gjenstår her da er å angi høyresiden.
Og det er det vi har markert i grensekolonna, som vi har kalt for grenser her. Så det vi nå har angitt her er at celle E6 til E9, som er da venstresiden på restriksjonene våre, skal være mindre lik celle F6 til F9, som er høyresiden på de samme restriksjonene. Og når vi er ferdige med det her, så kan vi trykke på OK. Og da, hvis vi utvider den her litt, så får vi altså lista opp. Da ser vi at solver har angitt det vi nå spesifiserte, at restriksjonene våre her skal være mindre eller like disse grensene. I tillegg så har vi ikke negativitetsbetingelsene våre, altså at x1 og x2 skal være større eller like 0. Det kunne vi selvsagt også ha lagt det på samme måte, men det er en litt raskere måte å gjøre det på. Det kan vi gjøre nemlig under engine her, når vi skal velge hvilken løsningsmotor solver skal benyttes av. Og vanligvis så bruker vi standard LP-løsning her. Og her står det en opsjon som heter assume non-negativ, altså anta ikke negativitet. Og der kan vi velge true, og det betyr at solver nå legg til ikke-negativitetsbetingelser for alle variabler som ikke allerede har fått egne betingelser, eller egne nedre verdier, skrankeverdier. Så nå har vi da angitt disse to ikke-negativitetsbetingelsene våre, så at x1 og x2 skal være større eller like 0. Det gjør vi altså under engine og assume non-negativ. Da går vi tilbake til modulen her, og sjekke at alt ser korrekt ut. Hvis dette her er OK, så trykker vi selvsagt på save for å lagre regnearket. Og så er vi klar til å kjøre regnearket for en løsning. Og det raskeste måten å gjøre det på, det er rett og slett å trykke på den grønne pilen her, som betyr da solve. Da løser vi hele LP-modellen vår. Skal vi se hva vi får når vi trykker på den. Da ser vi altså at vi skal produsere 3 tonn av utendørsmaling per dag, og 1,5 tonn av inndørsmaling per dag. Da vil totalt dekningsbidrag bli 21 000. Og vi har brukt opp akkurat det vi har tilgjengelig av Satora og materialene, nemlig 24 tonn av material 1 og 6 tonn av råmaterial 2. Og betingelsen om at inndørsmaling ikke kunne være større enn, mer enn 1 tonn større enn utendørsmaling, den er jo oppfylt med god margin, for at vi har faktisk mest produksjon av utendørsmaling. Og vi produserer da 1,5 tonn av inndørsmalinga, mens vi har en kapasitet på inntil 2 tonn per dag, eller at etterspørselen kan være inntil 2 tonn per dag. Så vi har altså holdt oss innenfor også den grensa der. Så på den måten her har vi nå funnet den produksjonsmengden som maksimerer daglig dekningsbidrag, samtidig som at alle restriksjonene ligger innenfor sine grenser. Så da har vi altså vist hvordan vi nå kan løse den LP-modellen her ved hjelp av regneark og solver. Og vi har altså laget regnearket ved å bare bruke en formel som så er kopiert. Så da kan dere selv prøve å lage et sånt regneark og prøve å følge de retningslinjene som er lagt til grunn for å lage effektive layouter i regneark for å løse linjær programmering.